Og så, etter en rulle der, kommer det her, skri nedover. Ja. Ok, her er det greia. Er du ready to try? Yes. Au! Oi. Hvordan funker det kameraet her? Så nå bare vent litt, beveg litt fram. Så nå er den på en måte sportsmodus, så nå følger den nok så raskt. Ok, er du klar? Yes. Let's go! Du har... Jeg glemte å... Nei, jeg tror det er...